Du bra? Ja. Ja, det gikk bra. Hva skjer med det? Du rammer deg bakom her. Ja, skjønner. Du sitter litt. Nei, jo. Trøst meg at du var så langt unna stått da. Takk skal du ha. Nå må du bare rille. Du, I to sekunder så var jeg en drømmeverden. Så må du rille opp her. Du rammer. Let's go! Here, let me help you. Go, Stephanie, go! Okay, here we go! Okay, okay! Let's go! Thank you.
Just